Vi har med oss et helt spesielt band I kveldens program. Vardruna det nye prosjektet til Einar Selvik, eller Kviteran. Han har foretatt en ganske lang reise musikalsk. Tidligere var han trommis I black metal-bandet Gorgoroth. Einar Kviteran Selvik. Du slipper dette albumet I dag. Det har vært en lang vei, og det har tatt mange år å skape disse låtene. Og det en ganske spesiell tilblivelsesprosess bak hver av dem. Dette må du fortelle om. Ja, I 2002 så begynte jeg vel å lefle med ideen om å gjøre dette. Og da, det var vel som et resultat av at jeg begynte å grave mer I sjamanisme og norrøn sjamanistisk tradisjon. Og det norrøne har alltid vært veldig viktig for meg. Så første innspillingene skjedde faktisk I begynnelsen av 2003. Og det du har gjort å ta runealfabetet og rett og slett lage komposisjoner som knyttet til enkelte av tegnene I runealfabetet. Hver enkelt rune unik og inneholder unike symboliske verdier og krefter. Hvordan det? Møter du fordommer når du forholder deg til norrøn visdom på denne måten? Ja, dessverre så henger det mange igjen som forbinder dette med nazistenes bruk av en del av disse symbolene. Og det jo forferdelig trist, for det jo og feil for deres bruk av det. Det var veldig billig og veldig feil og har ikke så mye med hverken opphavet å gjøre eller det man burde gjøre. Da. Du skal få lov å vise oss dette. Vardruna skal spille til slutt I kveld. Takk så langt. Takk. Hvis du vil se Store Studio om igjen, så det mulig å gjøre ved å laste ned en podcast. Gå da inn på nrk.no/podcast. Vi skal runde av denne kvelden med musikk som resultat av en musikalsk meditasjon over en norrøn rune. Her Vardruna. Dag, vær så god.
Mm.